Ja, god morgen alle sammen. Jeg heter Eli Kristiansen. Jeg jobber på Nasjonalt senter for helseforskning. Og først av alt vil jeg jo takke for at vi får være med på webinarserien, og at vi får dele forskningen vår og erfaringer til norske fastleger under pandemien med dere. Nå har jo Eirin gitt oss en god introduksjon allerede, men jeg kan jo bare føye til at jeg jobber på senteret, og mitt fordypningstema faktisk konsultasjoner med fastlegen, så dette noe som jeg synes veldig spennende, og som jeg jobber med hver dag, og skal jobbe med i mange år fremover. Og så har jeg jo med meg mine to gode kollegaer, og de jo både forskere og fastleger. Jeg vil bare presisere at de begge to har egen fastlegepraksis i Trondheim, så de har begge hattene på, både forsker- og fastlegehatten i dag. Og så dere jo også, Børgot og Magne, knyttet til NTNU, så dere har en fot i mange miljøer. Først av alt så vil jeg ta dere med tilbake til mars 2020. Og for oss som ikke jobber klinisk, så var jo det en tid der vi stengte ned alle dørene, og vi sluttet jo å gå på kontoret, vi gikk jo ikke på besøk til hverandre, vi så jo ikke andre enn de aller nærmeste på mange, mange uker. Og vi var jo redd, fordi vi visste jo ikke helt hvordan, eller hva som, vi visste jo for lite om koronaviruset. Men så det jo spørsmålet litt, hvordan opplevde dere det? Så Magne, hvordan var det for deg som fastlege? Du kunne jo ikke se folk på mange, mange uker. Du hadde jo et ansvar overfor pasientene dine. Nei, det var jo Bent Høie ga jo beskjed om at nå må alle holde seg hjem, men legene må holde seg på jobb. Sånn at vi fikk jo på en måte en motsatt beskjed. Det var jo jeg tror for å forstå på en måte hvordan det var, så spør man liksom 2 dager tilbake da, fra den torsdagen der vi fikk beskjed om å holde oss hjem. Og da hadde vi jo en helt normal arbeidshverdag. Det krydde på venterommet. Vi jobbet lange dager. Stort sett alle pasientene kom på fysisk konsultasjon. Ja, det var rett og slett sånn som det her da. Vi satt med telefon og fax og datamaskiner, men først og fremst hadde pasientene inn på kontoret. Og så fikk pasientene beskjed om å holde seg hjem. Og da vet jo vi at, for det første så vet vi at i løpet av en arbeidsuke så oppdager vi jo alvorlig sykdom hos de her pasientene. Vi hjelper jo potensielt alvorlig syke hver eneste uke. Og vi ble jo bekymret for at de var hjemme. Det andre aspektet jo at for fastlegene så det jo sånn at nesten hele inntektsgrunnlaget for fastlegen kommer fra at pasientene oppsøker oss. Så i det øyeblikket pasientene ble bedt om å holde seg hjem, så mistet vi også hele inntektsgrunnlaget. Så det var både denne bekymringen for pasientene som egentlig var det sterkeste, men også det faktum at hele inntekten forsvant over natta. Så det var jo, vi ble nærmest tvunget inn i en sånn akutt digitalisering. Så alt det vi hadde snakket om som kunne skje i løpet av en 10-20 års tid, det skjedde over natta. Så 2-3 dager etterpå så var alle sammen fullt opp og gikk med videokonsultasjoner og digitale måter å kontakte pasientene på. Det jo snedig, for systemene lå jo til rette, Tor Magne. Vi liker å ha litt sånn podcaststemning og snakke til hverandre underveis. Så konferere og andre aktører var jo på banen, og mange fastleger hadde jo lastet ned systemene. I vår praksis i Trondheim så var det flere som har prøvd, men bruken var veldig lav. Så som du sier, det ble en tvangsdigitalisering nærmest over natta, og vi ønsker bare ta med bilder av Theodor Kittelsen her, og denne ukjente angsten som lurte bak døra vår for å dra dere med tilbake i tid og fortelle hvordan det var. Noen av de første konsultasjonene jeg hadde på video var preget av stor angst. Pasienter felt tårer og skrek og var full av angst. Lurte på om slektningene deres skulle dø, og dødeligheten av viruset, og folk var ordentlig redde. Bare så dere med tilbake i settinga. Vi må bare bemerke at han på skjermen her ikke Theodor Kittelsen. Det en tilfeldig lege. Men vi jobbet jo veldig mye på mobilen også.
Sånn at selv om vi sjelden klærer oss opp såpass fint som det her, så var det nok et bilde som lignet på det her faktisk pasientene så da. Og så bare en liten tanke til at det var jo egentlig helt absurd å observere den her voldsomme endringen som skjedde over natta. Både den her frykten for at pasientene satt hjem med hjerteinfarkt og kreft uten å oppsøke oss, og også på en måte den her enorme endringen der vi gikk fra fysiske møter til digitale møter. Så vi fikk jo et sånt behov for å fange denne tida, da, for å dokumentere denne tida. Og det var jo på den bakgrunnen at vi kastet oss rundt og satte opp et ganske stort forskerteam som laget en spørreundersøkelse som skulle fange tida, både når det gjelder fastlegens rolle under pandemien, men også på en måte denne effekten av videokonsultasjoner, og hvordan det fungerte i en tidlig fase. Og før vi går nærmere inn på akkurat studien vår, så vi tar studien på forskningsspørsmål først, Børge. Vi gjør det. Ja, vi følger opp der. Ja, vi var utrolig spente og nysgjerrige og jobbet dag og natt, og fikk til en undersøkelse som vi spurte hele Norge om, og forskningsspørsmålet vårt var: hvordan opplevde fastleger i Norge egnetheten til videokonsultasjoner sammenlignet med en tenkt ordinær konsultasjon? For det vi lurte veldig på var jo, det her var et helt ukjent medium for oss, og så lurte vi veldig på i hvilke situasjoner det her egnet. Og vi visste jo om at det var private aktører som hadde gjort det her, både i forhold til for eksempel screening av hudtilstander, og vi visste også at det var private aktører som brukte på en måte generelt da. Så vi ønsket å være med oss og svare ut på det spørsmålet da, i hvilke situasjoner og hvilke tilstander det her mer egnet. Der kom han, ja. Den som jeg tenkte bare skulle gi et blikk på hvordan det faktisk så ut før pandemien i fordelingen mellom digitale konsultasjoner og vanlige fysiske konsultasjoner ved fastlegen. Og den grafen som dere ser nå, den viser jo, de grønne søylene jo vanlige konsultasjoner. Og dere ser at den første uka i mars, 2. til 8. mars, så var det kun 3% av alle konsultasjoner med fastlegen som var digital. Altså som gikk enten på video, eller telefon, eller tekstmelding. Og så ser dere hvordan denne sjokkdigitaliseringen kom 16. mars til 22. mars, den første hele uka i lockdown. Det var altså 60% av alle konsultasjoner med fastlegen var digital. Og sakte, men sikkert så ser vi også den rosa søyla, den digitalkonsultasjonssøyla, den går nedover. Så etter påske og siste uka der, som her på grafen i 17. mai-uka, så lå nivået på rundt 30%. Altså at hver tredje konsultasjon med fastlegen ble gjort digitalt. Og så det skraverte området, det den perioden hvor vi hentet inn datamaterialet vårt. Så det var jo ikke de aller første ukene i lockdown, men det var fortsatt tidlig i perioden. Det var litt mer oversiktlig, kan vi kanskje si, men fortsatt et land i lockdown. Og så bare en tanke rundt det der, jo at det var forskjell også på fastlegene da. I Trondheim, der jeg og Børge jobber, så var det jo sånn at anslagsvis 90-95% av konsultasjonene var digitalt i den første fasen etter lockdown. Mens andre plasser så hang de etter litt og kjørte nærmest med normal drift litt lenger da. Så det var litt forskjell, men gjennomsnittlig så ser man jo den her akutt digitaliseringen. Ja, det her jo nasjonale tall, så det jo akkurat det gjennomsnittet. Så vil jeg bare også nevne at myndighetene la jo til rette for digitaliseringen. De endret jo på takstsystemer for fastlegene, sånn at for å gi insentiver for å bruke digitale konsultasjoner. Og også telefon begynte jo å regne som en digital konsultasjon. Det gjorde det jo ikke, eller som en e-konsultasjon, det gjorde det jo ikke i forkant av pandemien. Apropos det, eller hvordan var fordelingen egentlig mellom telefon, video og tekstbaserte konsultasjoner? Ja, men det ikke så lett eller vi har hentet inn tall da, for denne perioden. Så for denne perioden så vet vi at av alle digitale konsultasjoner så var omtrent 26% video i de første ukene i lockdown. Så det vil jo si, Hver fjerde konsultasjon som ble gjort digitalt, ble gjort ved videoløsning.
Og så ser vi at den grønne linjen, for det er det som den grønne linjen her, den går svagt nedover, så vi endte opp i 17. mai-uka på rundt 20%. Så altså hver 5. digitale konsultasjon var gjort på video. Og da vil det jo si at 4 av 5 konsultasjoner ble gjort via telefon eller tekstmelding. Men ja, Tor Magne, hvordan skulle vi finne ut? Ja, jeg beskrev jo litt på en måte der med at vi fikk et sånt, vi fikk et stort behov, rett og slett. Vi fikk både et ønske og et mål om å fange denne spesielle tida da. Vi satte ned et forskerteam som jobbet egentlig natt og dag med å utvikle en ganske stor spørreundersøkelse. Og så ønsket vi å distribuere denne til alle fastlegene i Norge. Og for å få til det, og for at vi skulle forske på det ettertid, så måtte vi sørge for at alle fikk en sånn unik lenke da, som sikret at de bare svarte en gang. På det tidspunktet der så innså vi at den raskeste måten å nå ut var via nhi.no, eller Norsk elektronisk legehåndbok, som et oppslagsverk som du kan si så å si samtlige fastleger bruker. Da. Så gjennom deres mailadresser og gjennom et tett samarbeid med dem, så klarte vi å sende ut denne spørreundersøkelsen. Og igjen da, det var en todelt spørreundersøkelse. Man skulle fange fastlegens og førstelinjas rolle under pandemien, mer som en sånn portner. Og så skulle man evaluere effekten, eller hvor egnet en videokonsultasjon var sammenlignet med en tenkt konsultasjon. Og vi ser svarprosenten ble på 26% av de norske fastlegene. Men det som vi vel ba fastlegene om var vel å evaluere, eller altså utførte videokonsultasjon. Altså etter de hadde utført en konsultasjon, så ba vi da fastlegene om å si hva som var problemstillingen under videokonsultasjon, og hvordan de følte at egnetheten var til å ta denne konsultasjonen på videoen, sammenlignet med den. Ja. Helt riktig, det var jo, vi ønsket at de skulle nærmest ta tilfeldig utvalg av videokonsultasjoner. De hadde en gitt dag, og så skulle de gjøre egentlig en grundig analyse av den videokonsultasjonen. Da. Hvilken problemstilling, hva ønsket pasienten, hvilke, Børge hjelper meg litt i forhold til Vi ba dem om å analysere konsultasjonen i forhold til både hvordan man opplevde egnetheten innen forskjellige tilfeller, da, men også det tekniske kvaliteten og en del parametre rundt selve videokonsultasjonen. Da. Jeg hadde lyst bare å legge til, Tor Magne, i stedet der med unike lenker, det fortjener bare en liten kommentar at undersøkelsen ble sendt ut med unike lenker, og sånn metodisk, så er det viktig fordi da kan ikke respondentene svare flere ganger. Så det er kanskje en styrke rent vitenskapelig da. En del undersøkelser ble sendt ut hvor respondentene for så vidt kan svare flere ganger, men sånn var det ikke her. Og så måtte jo legene velge ut på en måte den mest sentrale problemstillingen i den videokonsultasjonen, og så skulle de gjøre en vurdering av hvor egnet den var, og så på en måte hva som ble resultatet i videokonsultasjonen. Så det var ganske sånn grundig analyse egentlig da, av hver enkelt videokonsultasjon. Som sagt, 26% som besvart spørreundersøkelsen. Det var litt under 1855 som evaluerte minst en videokonsultasjon. Og de evaluerte sammen 3500 videokonsultasjoner, eller 3484. Her ser vi også litt på fordelingen, fordi vi ønsket også at fastlegene skulle svare på hvor mange konsultasjoner har du i løpet av denne dagen, for å sammenligne med en normalsituasjon. Da fant vi ut at de hadde 20 konsultasjoner i gjennomsnitt, akkurat det samme som før pandemien, bare at da var de fleste fysisk. Da. Og av våre respondenter da, så var det sånn at av de 20 konsultasjonene så var 7 var en fysisk konsultasjon, 5 var video, 3 var tekstbasert og 5 var telefon. Og sånn fordelte de seg. Og når vi så på det utvalget vi hadde, så ser vi at det er representativt for legepopulasjonen i Norge. Ja, da er dere sikkert spent på resultatene i undersøkelsen, og vi skal prøve å legge det frem så lettfattelig og bra som mulig. Først så svarte halvparten, altså litt over halvparten av alle legene. De evaluerte videokonsultasjoner
Og det ble evaluert å være bedre eller like bra enn en tenkt ordinær konsultasjon. Vi skal utdype det litt videre. Ja. Har du lyst til å si litt om hovedfunnene? Ja, det var på en måte et resultat som egentlig overrasket oss litt. Som fastleger så vet vi at gullet i fastlegeordningen er jo at lege og pasient kjenner hverandre over tid. Denne kontinuiteten i lege-pasient-relasjonen, den har dokumentert flere ganger at den har stor nytteverdi i en vanlig setting. Den både gjør at betingelsene for å oppdage sykdom tidlig bedres, og den gir besparelser for helsevesenet gjennom en bedre partnerrolle. Og den gjør også faktisk at det er større sjanse for at pasientene overlever. Men i en digital sammenheng så har vi på en måte ikke fått påvist det her med kontinuiteten like sterkt. Så det var noen ting som vi lurte veldig på, og derfor så måtte legene evaluere eller beskrive om de kjente pasientene fra før, og om de kjente problemstillinger fra før. Og på denne sliden så er det altså sånn at her ser vi på tidligere kjennskap til pasienten da. Og på den søyla til venstre så har legen sagt at den kjente pasienten veldig godt, og tilsvarende til høyre så kjente den ikke pasienten fra før. Den grønne søyla, da har fastlegen vurdert at den videokonsultasjonen var like godt eller bedre egnet enn en fysisk konsultasjon, sammenlignet med en tenkt fysisk konsultasjon. Den røde søyla, så har de svart at den videokonsultasjonen var egentlig dårligere egnet til å vurdere den problemstillingen, sammenlignet med en tenkt fysisk konsultasjon. Og som dere ser her da, så er det at når fastlegen kjenner pasienten, så vurderer han faktisk at i over halvparten av tilfellene så var video like godt eller bedre egnet. Mens når den ikke kjente pasienten fra før, så var det en helt annen situasjon. Da var absolutt størsteparten av tilfellene så vurderte han problemstillingen ikke var like godt egnet på en video. Og tilsvarende så vi også på om legen kjente problemstillinger fra før, eller om det var en ny problemstilling. Hvis dere ser til venstre her, så er det altså, da har det vært en ny problemstilling. Og den grønne søyla, den er relativt lav sammenlignet med den røde. Altså hovedparten så vurderte fastlegen at til å vurdere denne problemstillingen så var video dårligere egnet enn en fysisk konsultasjon. Men for en oppfølging av en kjent tilstand så snur det her, og igjen så er det sånn at fastlegene vurderer at video tross alt var like godt eller bedre egnet i mange tilfeller, og i flere da. Sånn at der er den grønne søyla større. Så begge de delene her det viser jo at også når det gjelder videokonsultasjoner, så er det sånn at det er mye lettere å være lege i det øyeblikket du faktisk kjenner pasienten, kjenner historikken og kjenner problemstillingen fra før. Ja, veldig bra, Tor Magne. Vi ble kjempeglade for å få de to funnene her. Det var jo dokumentert tidligere under fysiske konsultasjoner av en amerikansk forsker som heter Barbara Starfield, som mange kjenner til. Men på video så var ikke det her direkte frambrakt før, så vi ble veldig glade for det. Så skal vi over til neste slide. Er det mer å si? Nei, og for oss som klinikere så er jo ikke det her så overraskende, fordi at en ting er jo den teoretiske kunnskapen og det vi leser oss opp om pasientene, men etter hvert så blir vi jo kjent med pasientene. Vi ser hvordan de ser ut, og hvordan de puster, og hvilken ansiktsfarge de har. Og det at vi klarer å se de her endringene også gjennom video, det er fint å se, men kanskje ikke så overraskende tross alt. Men vi skulle se på i hvilke situasjoner er det her også egnet, til hvilke problemstillinger er video godt egnet. Det er trommesolo, det er egentlig nå hovedfunnene som vi ønsker å frambringe. Og vi så det at de tilstandene som egnet seg best for video, til høyre her så ser dere jo den samme kurven med samme forklaring som med grønn og rød søyle, der den grønne søylen er like bra eller bedre egnet enn en tenkt fysisk konsultasjon. Og for at dere ikke skal kjøpe forstørrelsesglass eller kikkert her på morgenskvisten, så skal jeg hjelpe dere litt.
I størrelsesorden 70-80% like bra eller bedre egnet var psykisk sykdom, altså angst, depresjon og andre psykiatriske tilstander, administrative spørsmål, og der snakker vi sykmelding, attester og sånne ting, kanskje litt uventet, kjent kreftsykdom, men ellers en symptomblokka som kroniske smertetilstander, søvnproblem, fatigue, rus og svimmelhet. Og Eli og jeg har hatt en del kontakt med pensjonisten i siste et blad, og tatt opp det her med hvem bruker og hvem ikke bruker video. Og det litt snedig at en del tilstander, da, som kronisk smerte, søvnproblem, svimmelhet, som rammer mange eldre, de veldig godt egnet for video. På den andre enden av skalaen, hvilke tilstander egner seg dårlig, og da snakker vi størrelsesorden 20-30%. Og der, ja, hvis vi begynner nederst, da, diagnostisering av kreft, det åpenbart fryktelig vanskelig å gjøre på video. Alvorlige tilstander som brystsmerter, magesmerter, tungpusthet, dyspnø betyr tungpusthet, for dem som ikke vet det. Det veldig dårlig egnet. Øyetilstander, kanskje litt overraskende, men det mye med øye som ikke konjunktivitter, eller som betennelser. Man kan gå glipp av alvorlige ting. Ortopediske tilstander, dårlig egnet. Pediatri, det står liksom ikke i panna med neonskrift når barn kommer, hva det som feiler. Så det krever doktorartig, så at man trenger å se pasienten. Og til slutt, også litt overraskende hud. Og i materialet vårt så var nok vurdering av føflekker og andre potensielt veldig alvorlige tilstander som da gjorde at det ble dårlig egnet. Ja, fra tidligere telemedisinsk tradisjon så har jo hud vært egnet som bedre egnet, og da tenker man nok mer på atopiske tilstander, mer kroniske uttilstander. Så det spennende å diskutere. Og selv på en måte om det her var tatt opp i en litt spesiell tid, vi må jo si det, så opplever jo vår erfaring jo at det her jo ganske likt den hverdagen som vi har også nå. Fortsatt synes vi det ekstremt vanskelig å vurdere hud over video. Det må være de mest godartede tilstandene. Og alle potensielt alvorlige tilstander, da føler vi at det blir vanskelig. Det ligner veldig på vår hverdag i dag da, Børge. Ja, det gjør det. Så vi tenker, og vi skal si litt om det, at vi tenker å følge opp det her, men det ligner veldig. Og vi stolt av funnene her. Det du spurte om i stedet, Magne, altså hva Anna spurte vi de legene om, det utdyper vi på neste slide her, fordi det vi kaller utfall eller resultater av videokonsultasjoner, sånn som hva førte det egentlig? Førte til at vi måtte sette opp folk på en ny fysisk konsultasjon, at det bare var tuller her, eller at det var sykmelding, at vi skrev ut antibiotika, smertestillende. Alle resultatene av videokonsultasjonen ble nøye analysert, og der har Eli kanskje noe du har lyst til å vise oss? Ja, som sagt så spurte vi jo, vi spurte legene om å fortelle oss alle resultatene av videokonsultasjoner, rett og slett. Og en videokonsultasjon kan jo ha, eller enhver konsultasjon kan jo ha flere resultater. Man kan jo både skrive ut en sykemelding, man kan skrive ut en ny resept, man kan avtale at man skal møtes igjen om så lang tid. Og det vi har satt opp her, det rett og slett en liste over alle resultatene. Og så har vi sett på om resultatene kom som følge av gode eller dårlige videokonsultasjoner. Og hvis vi ser på den øverste, som forlengelse av sykemelding, så ser vi altså at forlengelse av sykemelding kom i over 60% av tilfellene som følge av en godt eller bedre egnet videokonsultasjon enn en vanlig konsultasjon. Og kun i under 40% av tilfellene så kom en forlengelse av sykemelding som følge av en dårlig egnet videokonsultasjon. Vi ser også at det å planlegge en ny videokonsultasjon, det kommer også som følge av gode, i hovedvekt av gode eller godt egnet videokonsultasjoner. Det samme gjelder utskriving av en etablert medisin. Men så det jo spesielt interessant å se på nedsiden av lista, for der kommer jo de resultatene som kom som følge av dårlig egnet videokonsultasjoner. Og her ser vi at det å planlegge en fysisk konsultasjon i nær fremtid, det kom i over 90% av tilfellene som et resultat av en dårlig egnet videokonsultasjon. Og det kan jo kjennes veldig logisk, for da trengte jo legen å få pasienten inn. Her var det noe som ikke kunne avklares på video.
I tillegg så ser vi at henvisning til bildediagnostikk, henvisning til spesialister, og det å ta pasienten inn for å ta labprøver, det kom også som følge av dårlig egnet videokonsultasjoner. Så som en sånn fellesnevner så ser vi jo det at dårlig egnet videokonsultasjoner resulterer i at legen må se pasienten, sette opp en ny konsultasjon eller henvise videre til andre spesialister eller andre medisinsk personell som kan gjøre en dypere eller mer grundig fysisk undersøkelse av pasienten. Det er noe av det som vi synes er aller kjedeligst, både fordi at vi har en veldig travel hverdag, men også fordi at vi ikke ønsker å belaste pasientene unødvendig. Så det øyeblikket vi sier at her kommer vi ikke til mål, du må komme på kontoret sånn at vi får gjøre det en ekstra gang. Både at vi må sette dem inn på en time, men også at de må potensielt sett betale for enda en vurdering. Da. Så sånn sett så viser jo de nederste søylene på en måte der det blir ekstra arbeid. Og så spurte vi også fastlegene om i en tenkt situasjon om et par år, om 2 år, når forhåpentligvis pandemien har roet seg. Det er jo ikke godt å si i dag da forresten, men da spurte vi hvor stor andel av dine konsultasjoner tror du vil være en videokonsultasjon? Og da svarte altså gjennomsnittlig det her fastlegene at om 2 år så tror vi at 20% av våre konsultasjoner vil være en videokonsultasjon. Tor Magne, hvordan har det gått egentlig fremover? Eller Eli, kanskje du kan svare på det? Kanskje Eli kan svare på det? Jeg kan svare på det, for vi har jo tall på myndighetene har jo tall på hvor mange konsultasjoner som gjøres digitalt i Norge nå. Og som denne grafen viser, så ser man jo veldig klart nivået før covid, som lå på rundt 3%, som jeg sa i sted, og så ser vi da hoppe opp. Og så har vi liksom stabilisert oss igjen på et nytt nivå på rundt 25%. Så det vil si at hver 4. konsultasjon som gjøres hos legen i dag, den gjøres digitalt. Men det vi ikke vet hvor stor andel av de 25% som er video eller tekst eller telefon. Men vi vet bare at digitale konsultasjoner består av de 3 metoder, eller de 3 måtene å snakke med pasienten på, tekst, telefon og video. Og så jo spørsmålet litt hva erfarer dere, Tor Magne og Børge? Har dere, hvis vi for 1,5 år siden så trodde fastlegene at 20% skulle foregå på video. Vil dere si at 20% er på video av de her 25%? Altså hvor mange av de 25% er på video nå, tenker dere, fra deres erfaring? Nå i dag? Vi har i hvert fall bygd oss opp litt mer erfaring om hvordan det her fungerer. Og vi ser jo at video fungerer veldig godt i enkelte tilfeller, spesielt der vi må observere pasienten. Men samtidig så er det en erkjennelse at fortsatt er det sånn at for eksempel telefon er både raskere og mer effektivt. Du tar opp telefonen når du trenger det, og du kontakter pasienten når du er klar. Og video er jo ikke helt integrert med våre journaler og så videre, så det gjenstår litt sånn noen tekniske løsninger, og at disse her skal være enda mer sånn tilpasset til vår hverdag. Og vi opplever også at pasientene at kanskje konsultasjonene er litt forskjellige også, Børge? Ja, av egen erfaring så opplever jeg at det som du sier, det går kjappere på telefon, og da kan man si, ja, hvordan går det med skuldre, og skal vi fortsette sykemeldinger, og så er det på en måte ferdig. Men vår erfaring, vi er jo lærere i kommunikasjon, og Tor Magne, så vi har litt sånn erfaring på det. Og siden her heter digitale hjemmetjenester, så må vi jo si at det her å bruke videokonsultasjoner på telefon er kanskje det aller letteste, både for eldre og yngre. Du kan nå legen din i farta. Men det vi opplever er at kommunikasjonsformen er annerledes på video enn på telefon. Pasienten forventer en annen setting, at du ser pasienten din i øynene og bruker tid, anerkjenner at det blir en konsultasjon som ligner mer på en vanlig, ordinær konsultasjon. Det forventer pasienten, og kanskje ligger det litt i kortene hos legen også, og det er på godt og vondt. Noen ganger så trengs det, og er veldig nødvendig, og andre ganger ikke. Pasientene har dusjet og kammet seg og hatt på seg finklærne, og så setter de seg for å ta en video. Ja. Og da må jeg nesten få sitte her litt.
Må du svare på det jeg spurte om også, da. Ja. På vårt kontor så det nok video bare 0-1-2 hver dag nå, av kanskje 10-15 digitale konsultasjoner. Og det er jo et viktig poeng som vi var litt innom i sted, å se at den studien som vi gjorde for 1,5 år siden, den er jo kontekstavhengig. Altså det var jo en helt spesiell tid, og det var kanskje en optimisme rundt video, en glede over at man faktisk kunne se pasientene sine til tross for lockdown, som jo også må leses litt inn i den studien som vi gjorde. Men for oss da, som forskere, så viser jo det egentlig at det er veldig viktig at vi fortsetter å forske på det her, også i en situasjon som ikke er preget av unntak. Og det er jo akkurat det vi skal fortsette å gjøre. Vi har jo vi har fått et stort prosjekt hos NFR, altså Norges forskningsråd, hvor vi skal se videre på egnetheten av videokonsultasjoner, og hvordan det påvirker bruken av helsetjenester, hvordan det påvirker arbeidsmengden til til fastleger, og hvordan det påvirker pasientene sin tilgang til lege. Jeg ser at klokka går fort, så jeg lurer på om vi ikke skal... Ja, Børge, du skal jo også ha en klinisk del i dette prosjektet, hvor du skal se mer på hvor egnet det er klinisk. Ja, kan du bare bruke 10 sekunder på det da. Dere skal få slippe å lese det med liten skrift, men fra klinisk ståsted så skal vi forske på hvor trygt det er med videokonsultasjoner, hvor egnet er det, fordi de tilstandene som allmennpraktikere har holdt på med, i en fredstilstand av post-covid. Vi skal også se på kommunikasjonen i videokonsultasjoner, og veldig spennende, kontinuiteten, altså lege-pasient-relasjonen. Hvordan påvirker videokonsultasjoner det her over tid? Du Eli skal jo se på ikke-brukere og en del likhet i helsetjenesten, så summen blir råspennende. Ja, det blir det, og vi er veldig glad for at vi skal fortsette å forske på det spennende temaet. For som vi har vist i dag, det utvikler seg også veldig underveis hvordan bruken er, hvem som bruker det. Men nå ser jeg at klokka er der, så hvis vi skal rekke å ha en liten diskusjon og ta litt spørsmål, så tror jeg bare at vi skal vi bare si at det her, hvis dere skal huske noen ting da, så var det hovedfunnene våre var at videokonsultasjoner er langt bedre egnet hvis legen kjenner pasienten eller problemstillingen fra før. Og i den situasjonen vi tok opp de her resultatene, så var det om lag halvparten, så vurderte fastlegen at video var like godt eller bedre egnet som en fysisk konsultasjon. Det tror jeg de skal huske. Take home message, ja.